Hei alle sammen, i dag skal vi lage en folding surprise. Hvis videoen går litt for fort, så kan du sette på pause, og da kan du jobbe i ditt helt eget tempo. Og når du er klar, så kan du trykke på knappen igjen, og da går du videre i videoen.
Da er vi ferdige å tegne alle sammen. Nå mangler vi bare én ting, og det er farger. Da kan du velge om du har lyst til å herme etter mine farger, eller om du vil fargelege med full fantasi. Og så ses vi i neste video. Ha det bra, alle kunstnerknapper!